I denne serien om konkurranse har jeg tenkt å snakke litt om the human condition og det som påvirker den på godt og vondt, gjennom et litt annerledes sett med filtre som jeg håper kan gi deg mer mening, og gi deg større innflytelse i forhold til hvordan du har det med deg selv. Det sies i alminnelig vitenskap at menneskets forhold til seg selv og hverandre og miljøet er veldig genetisk betinget. Det sies at vi er skapt til å konkurrere mot hverandre. Det er en dessverre vanskelig greie vi ikke har greid å gjøre noe med foreløpig. Det er menneskets evig kamp mot det gode og det onde i oss alle. Og siden psykiatrien er basert på vitenskapelige teorier om at vi har utviklet oss fra apene, så har vi deler av eller rester fra vår dyriske liv i oss, og vi må ha våre emosjoner under oppsikt av det rasjonelle, under kontroll. Freud mente at menneskets ubevisst sinn, som han kalte det, var resten fra vår dyriske opphav og sete for uhemmede seksuelle impulser og ekstrem voldelig atferd. Det er derfor vi har politiet i gatene med en gang det er en for stor samling av mennesker, fordi statsmakten er veldig redd for det som kalles for crowd mentality. At mennesket kan gå berserk. Dette er et lite vindu inn i allmenn forståelse av menneskets tilstand. Vi har en rasjonell form for moral og etikk som er bygd rundt millioner av ulike lover. Og det er under implikasjonen om at mennesket har ingen moralsk kompass ellers å kunne henvise til. Det er ulike meninger om det, men det rasjonelle sinnet mener det skal være slik, så vi har lover i vår rasjonelle verden for å fortelle oss hva som er riktig og galt. Jeg tilbyr to forskjellige alternativer, egentlig sammenfattede perspektiver som jeg mener henger sammen i forhold til hva menneskets iboende talent måtte være. Det som beskriver the human condition. Og det første er at det er ikke genetisk betinget. Fordi ifølge biologer som kan mye mer om dette her enn meg, Bruce Lipton er en av de. Han mener at genetikk handler om strukturer, biologiske strukturer, som kan også tillate forskjellige ting. Men de skaper ikke atferd. Lipton er fast bestemt at det er miljøets som er den største atferdsformende faktor i all biologisk liv.
Og hvis du tenker på det, så er det faktisk nok så opplagt. Hvis du lever i et ekstremt voldelig miljø, så vil du også fremme dine forsvarsmekanismer til å overleve i det miljøet, eller beherske det miljøet. Hvis du lever i veldig fredelige omgivelser, så vil du ikke ha så stor forsvarsverk mot miljøet, men du vil samarbeide med miljøet. Når mennesket blir født, så viser det seg, det er mye forskning gjort i psykologi, at menneskets sinn, det ubevisste sinnet, eller jeg vil si det emosjonelle sinnet, suger opp inntrykk fra miljøet som en svamp de første 6 årene, hvor det gradvis avtas. De første 6 årene er fundamentale for forming av menneskets ubevisst mental og emosjonell kart for hvordan de navigerer i terrenget. Med dette så mener jeg overordnede mønstre, som for eksempel om du søker til ønskede mål, eller om du bruker mer tid på å flykte fra gitte farer. Det vil si bevegelse til eller fra. Om du oppfatter miljøet støttende til deg eller fiendtlig for deg. Om du opplever at du har lov til å uttrykke deg og utforske din nysgjerrighet, eller om det blir sett ned på. Om du stimuleres til stimulering og læring, eller om du blir introdusert til læring som en vanskelig prosess. Det er noe vi også er utsatt for på skolen. Forhold til foreldre, forhold til kjærlighet, forhold til omsorg, forhold til pålitelighet, tillit. Alle disse tingene er formet i de første 6 årene av livet. Og hvis det miljøet er veldig konkurranseorientert, så vil konkurransementaliteten være veldig normal for personlighetens utvikling, også senere i livet. Hvis konkurranse er uttalt som uønskelig, og at det er forstått som motstand, friksjon til selvutvikling, så vil man unngå konkurranse som pesten i livet. Det er en form for læring i nærmiljøet. Så for dere som har foreldre, eller dere som har småbarn, mener jeg, tenk over den innflytelsen du har i forhold til å sette fundamentet for barnets utvikling for resten av livet. Dette kartet, hvis den skulle være, la oss si, begrenset satt opp, er alltid gjenstand for endring senere i livet, men det er en del av noe som betyr stort sett en prosess av selvutvikling. Det kan ta lengre tid, og det kan ta kortere tid. Det er alt dette sånn. Det er den mest lokale påvirkningsformen for the human condition, vil jeg si. Det har ikke noe med våre gener å gjøre.
Det andre jeg har lyst til å bringe inn her, er noe som vi kan alle være oppmerksom på gjennom studier av historisk fortid. Og det er at det er større sykluser i tid av utvikling som har med galaktiske forhold å gjøre, planetariske forhold å gjøre, forhold til solen, som gjør at vi går syklisk gjennom høye og lave eller lyse og mørke tider i menneskets utviklingsfaser. Og det er rett og slett fordi som evig sjel eller åndsvesen i utvikling som menneske, så vil vi være utsatt for et enormt mangfold av ulike måter å forholde seg til hverandre på. Noen er i ekstrem konkurranse. Noen er med ekstrem intelligens, opplysthet og fravær av konkurranse. I kulturelle høytider, med også avansert teknologi. Disse syklusene varer i mange forskjellige brøker av tid. De lengste som er vesentlig i forhold til denne konteksten er ca. 13 000 år, hvilket kommer av en større syklus som tar 26 000 år. Og det er den tiden solsystemet bruker i en spiralvis rotasjon i forhold til midtpunktet i galaksen som er den flate skiven. Noen ganger er den på den nordmagnetiske polen av galaksen, andre ganger på den sydlige polen. Det er stor nok forskjell imellom disse syklusene til å utgjøre store endringer i hvordan mennesker har det med seg selv og hverandre å gjøre. Vi er på vei ut av en syklus nå, sett i galaktisk sammenheng. Og vi er i ferd med å passere det som heter the dielectric plane, eller the black wall, av den magnetiske enheten som er vår galakse. I dette punktet så opphører magnetisme, og spinnretningen endrer seg, og som magnetisk enhet så vil jordens poler også endre seg. Det er også mulig at rotasjonsaksen vil også endre seg. Forhåpentligvis under kontroll. Hver gang dette har skjedd før i tiden, så har det vært stort sett total katastrofe. Det ligger i vår genetiske historie om apokalypser. Vi har gjennomgått dette her før på en måte. I dette tilfellet her er vi på vei inn i en veldig positiv alder, på vei ut av mørket inn i lyset. Og det er noe spesielt som ser ut til å være
gjenstand for forandring fra de forutgående syklusene til denne som vi er i nå. Det sies at jorden skal gå inn til en positiv, polarisert fjerdensitets, det vil si forhøyet virkelighet i forhold til det som er nå. Den vil bli mer selvbevisst. Og alle vesener i universet som er selvbevisst, er også polariserte. Og jorden har valgt positiv polarisering. De endringer er allerede godt etablert i kjernen på jorden i dag. Og det vil bli en nok så drastisk transformasjon av jordens overflate fra det den er nå i dag til det den kommer til. Det blir som et paradis. Du kan også si at jorden lider nå veldig av forurensning og disharmoni på dens overflate. Og det nivået av disharmoni som vi presenterer på overflaten vil måtte ha en rensing for å komme vellykket ut av den prosessen som jorden skal holde på med. Og det er også en prosess som mennesker skal måtte komme gjennom. Den prosessen er ikke så veldig utfordrende for de fleste mennesker, men det vil være veldig utfordrende for enkelte. Det er nemlig slik at for å være med i den nye verden, så heter det seg at du må ha oppdaget empati og et visst nivå av sjelelig eller åndelig selvbevissthet. Du må vite hvem du er. At du er et udødelig åndsvesen. Det er derfor jeg skrev Livets håndbok i 2007, for at leserne kunne i hvert fall ha den innsikten de måtte ha om seg selv, for å kunne følge med. Jeg pleier å si det veldig enkelt at dette handler om menneskets utvidet evolusjon. Fra et larvestadie til sommerfuglstatus. Tenk på larven som et vesen som lever av å konsumere alt den kommer over. En eter og eter og eter og eter og eter. Og det er det som skjer i de mange hundre liv mennesket har på jorden i sin utvikling over tusenvis med år, for gradvis å fylle opp erfaringer til å kunne ta et standpunkt til dette med for eksempel konkurranse, hvilket er representanten for å tjene sin egen agenda på andres bekostning. Eller vitalitet, som er den positive veien, og det er å tjene andre og sin egen agenda i balanse med hverandre, litt mer ut enn inn. Aldri på andres bekostning. Dette er et nivå av menneskets evolusjon som åpner opp til en ny
form for spesialisering. At du skal få lov å utvikle deg selv og dine egenskaper uten de restriksjoner som finnes på en tredje densitetsplanet. Tredje density, eller tredje densitet, som jeg kaller det, utifra råmaterialet, som ble kanalisert i 1981, tilsier at det er forskjellige typer tetthetsnivåer av energi og bevissthet som gjelder for alle forskjellige livsformer. Råmaterialet sier at universet består av et uendelig antall oktaver med energi, og råmaterialet omtaler 1 oktav. Det er fra mineralriket til rasnivå av utvikling som er 6. densitet i sin tid, hvor det nevnte 7. og 8. Som musikknoter er det 7 noter i hver oktav. Menneskets utvikling som vi kjenner det til er det som kalles for tredje densitet, hvor meningen med livet er å bli selvbevisst og polarisert, positiv eller negativ. Deretter så er kreftene så store at de kan ikke leve på samme planet uten å utslette hverandre. Så de utvikler seg separat på hver sin planet, og de er alltid 90 grader ut av fase med hverandre, som DNA-spiralen. Og de møter ikke hverandre i 4. densitet. Ikke som jeg forstår det. Det er andre utfordringer da. Men det negative og det positive får utvikle seg i fred. Det negative er universets redskap for utvikling gjennom smerte i frivillige. Og det andre er uttrykket for utvikling gjennom langsiktig glede. Men kortsiktig smerte fra strekking og læring og mestring hele tiden. Så det å bli med på den fremtida jord gjør at du ser inn i et nytt spill, et nytt spillenivå, et nivå som har en annen fokus enn det som er på tredje densitetsjorden. Og det er empati. 5. densitet er empati med visdom. Forskjellen ligger i det som Ra forklarer, at i 4. densitet, det er ikke det at du får noe problem med å ta til deg mat, eller ordne mat. Problemet er mer at du får tid alene til å spise din egen mat. Så det kan bli en herlig røre, men det skal likevel være 100 ganger mer harmonisk enn det som er i tredje densitet på jorden. Så det er verdt å gå gjennom de siste krampetrekningene fra konkurransebeistet, og navigere med omhu rundt klørne til beistet. Hold deg under køllene og kulene, men uten å være redd. Velvitende om at det er ikke alle som er beredt til å løfte seg ut av forvirringstilstanden som vi har i dag, som beskriver the human condition.
Det sies at vi lever på en ungsjelsplanet. Jeg tror det er veldig sant. Og at du er best tjent med å bruke tiden på de menneskene som ligger i vippeposisjonen. De som viser interesse for det som interesserer deg. Løft de så mye du kan. Og det vil spre seg på den måten. Så du slipper å være misjonær. Det er vel det som jeg har tenkt på i forhold til the human condition i denne omgang. Jeg tenker å bruke en del tid i neste video om samspillet mellom rasjonell tenkning og emosjonell tenkning, så at den er mest mulig fri for konkurranse. De fleste har konkurranse inni sitt sinn på mange forskjellige nivåer. Det er ikke det minste rart. Det er heller uvanlig å treffe på mennesker som er konkurransefri i sinnet. Så det er en del ting vi kan snakke om der som kan kanskje lette på trykket og gi deg ideer om hvilken prosjekter du kan gi deg kast med å sette i gang for å harmonisere din egen vei fremover. Fordi det er jo slik at jo mindre bagasje du har, desto høyere kan du fly.